Har du noen spørsmål, bruk hashtag Spør Kasper. Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Spør Kasper. Og i dag så har vi fått mye, mye flere spørsmål. Så dette her gleder jeg meg til, så la oss starte. Og første spørsmål kommer faktisk fra Nordavinden, og han skriver: hva er din favorittmatrett å lage? Nå skal vi gjøre noe, Revin. Jeg er veldig glad i mat, men jeg lager ikke så mye mat egentlig. Men matrett å lage som jeg kan, det må bli svinekoteletter. Jeg vet ikke hvorfor jeg liker det, men jeg liker liksom svinekotelett med grillkrydder, med lime, og så pleier jeg å ha litt squash, og da champignoner og løk, og så klart chili ved siden av. Så det er da en av mine matfavoritter, eller matrettfavoritter. Hvis jeg da skal gå inn til noe ikke jeg kan lage, så er jeg veldig glad i da sjømat. Blåskjellsuppe for eksempel. Man har for eksempel kreps, hummer og videre videre. Og torsk, kokt torsk. Det er også veldig godt. Goa PVP skriver: hva er det du tenker på når du ser en geit? Når jeg ser en geit, og hva jeg tenker på? Jeg tenker sikkert på: hoi, den geiten spiser gress, ja. Jeg aner ikke. Det er ganske lenge siden jeg har sett en geit, i hvert fall. Så jeg er litt usikker hva jeg tenker på når jeg ser en geit. Captitary 330. Har du vært i Fredrikstad? Og hvor blir det av matlagingvideoen dine? Jeg har vært der, tror jeg. Jeg husker ikke helt hvilken sammenheng det var. Jeg tror det var jobbsammenheng. Så jeg har vært der. Og hvor matlagingen blir av, det skal jeg fortelle deg. Kasper på kjøkkenet har nå blitt tatt ut av kanalen min. Det er litt på grunn av at jeg gikk litt tom for ideer ved å lage mat. Og så var det at det var veldig ting og tang som dukket opp når jeg da filmet. Blant annet hvis det kom noen jobber og sånne ting, så blir det sånn at jeg fikk ikke filmet Kasper på kjøkkenet. For det var alltid sånn at man filmer det før en lørdag. Og ofte så filmer jeg på fredag eller torsdag eller hva enn jeg gjorde. Det skal jo komme en ny serie på kanalen min, så jeg tenker å erstatte på lørdag. Så der har du grunnen til hvorfor ikke Kasper på kjøkkenet er på kanalen lenger. Chris Keep skriver: ville du valgt å være en fornøyelsespark eier eller å ha en PC for 5 millioner, eller hva den står? Jeg tror det er 500 millioner, eller 500 millioner, 500 millioner, 5 millioner. Jeg er litt usikker, jeg sliter litt å lese tall her. Men nå skal du høre her, Chris Keep. Jeg tror jeg faktisk har valgt PC. Jeg er veldig glad i Tivoli, og det har vært veldig gøy å eie det. Hvis man eier det, jeg vil kanskje ha mer nytte av å ha en PC som kan kjøre alt mulig, men hvis man tenker litt logisk og smart, så er det kanskje bedre å gå for å være eier av en fornøyelsespark, fordi da tjener du penger, og da kan du også ha råd til å kjøpe en PC. Så da tror jeg tar og heller velge fornøyelsespark. Emil Skibrek skriver: saft eller brus? Dessverre så har jeg en veldig stygg vane, det er at jeg drikker veldig mye brus. Så der blir svaret brus. Vegard Pedersen skriver: er du kristen? Du sier jo at du ikke liker jul. Jeg er jo ikke kristen, men kristne folk, de feirer jo jul. De tror jo på Jesus og den religionen og den duren der. Men jeg liker ikke jul på grunn av at jeg liker ikke at det er stressende folk, eller stressende. Det er så stressende juletid, og så liker jeg ikke å åpne julegaver foran mange folk hvis du er i familie eller på besøk hos noen. Så det er grunnen til at jeg liker jul. Men maten, julematen, den er god den. Chelsea King Plays: Pokémon Go eller Clash Royale? Oi, oi, oi. Det er to bra spill det. Pokémon Go er veldig bra. Du må jo ut og spille Pokémon. Det er det eneste som er litt kjedelig med Pokémon. Hvertfall når det er vinter. Men Clash Royale er også veldig bra. For da kan du sitte og spille. Men jeg er veldig dårlig i Clash Royale. Så jeg er litt usikker hva jeg vil si der. Jeg kan ikke velge mellom de to. Så jeg må dessverre si begge deler. Takk. Andreas Venås Jonsen: hva vil du bli etter du har vært YouTuber? Ja, akkurat nå er jeg jo YouTuber. Hvor lenge den karrieren kommer til å holde, det er jeg usikker. Men jeg jobber jo som freelancer innenfor film og reklame.
Så det er nok det jeg kommer til å sitte igjen hvis YouTube går ikke helt den veien jeg vil ha. Men som sagt akkurat nå så fokuserer jeg fullt på YouTube. Det kommer jo nytt konsept i 2017, sånn jeg gleder meg til å vise dere. Så bare gled dere til 2017. Linus Riser, kan du vise hvor mange Pokémons du har? Det er veldig mange som lurer på hvor mange Pokémon jeg har i Poketekket, så la oss vise hvor mange Pokémon jeg har. Jeg er litt usikker om dere ser det, men la oss bare begynne fra toppen. Og så blar vi nedover. Her kan du se hvor mange Pokémon jeg har i Poketekket. Og det er ganske mange. Det er jo så klart noen jeg mangler, og så er det noen jeg ikke kan få tak i. Sandresen HD Norske Gamer. Synes du King's Fall var vanskelig? King's Fall var helt ok. Nå har jeg kost meg med å spille med venner, og vært litt alene og spilt. Og da har jeg alltid fått litt hjelp. Nå fikk jeg jo noe på Facebook. Hva skjer der da? Uansett, tilbake til det sa jeg. Så King's Fall var... Jeg vet ikke, det er litt usikker. Altså, noe er vanskelig, noe er lett, men jeg synes det gikk ganske greit, ja. Builder 0202. Har du noen søsken? Jeg har ingen søsken, jeg er enebarn. Og noen tenker at kanskje enebarn er deilig å være. Så klart er det deilig å være, men... Til tider og ny og ned så skulle jeg ønske jeg hadde søsken. Fordi ha noen som plager meg litt, noen som maser, noen tar vare på. Det har vært veldig gøy. Hvis du har noen søsken, så er det viktig å ta vare på dem. For de kommer til å ta vare på deg en vakker dag. Black Mama Fan skriver: har ikke sett så mye på i det siste, så vet ikke hvilke spørsmål du har fått. Men hva slags tips vil du gi en nybegynner YouTuber? Veldig godt spørsmål. Eller veldig bra spørsmål, så kanskje jeg skal si det heller. Et godt tips til en ny YouTube, det er at du trenger ikke bruke så mye penger. Det er mange som tror at du skal bruke masse penger for å få utstyr. Greit nok, utstyr er viktig, kvalitet er viktig, men for meg, og kanskje ikke for mange andre som da ser på videoen, så er kvalitet veldig viktig. Så å ha god lyd i videoen er veldig viktig, og hvis du driver med gaming for eksempel, så er det veldig viktig å klippe bort det som er kjedelig. Fordi for eksempel hvis du tar et spill og det går i 3 minutter og ikke sier så veldig mye, så er 3 minutter veldig kjedelig å se på. Så da klipper du bort det tomrommet, som jeg kaller det, det kjedelige, og sånn det blir spennende. Du skal alltid fange opp seerne hele veien, slik at det er alltid spennende hele veien. Og når det kommer til redigering, så er det mange som bruker Premiere Pro. Premiere Pro er dessverre ikke gratis, men det koster litt penger i måneden, men det er gull verdt det. Du har jo så klart andre gratisprogrammer som jeg ikke har brukt, så jeg kjenner ikke til det. Du får kjøpt ganske mange OK bra mikrofoner for billig penger, som da gir en god lyd. Så må du da ta etterarbeide det i Premiere, sånn at lyden blir ekstra perfekt. Så jeg håper du likte tipset. Det var alle spørsmål jeg får i dag. Gjerne kommenter nede i kommentarfeltet med hashtag spør Kasper og ditt spørsmål. Det er snart jul, så jeg skal nok ta og produsere litt video slik at de ligger klar til dere når jula kommer. Fordi jeg er ikke hjemme, og da får jeg ikke filma, men sånn er det. Så jeg håper dere kommenterer slik at jeg har god tid på meg å filme spør Kasper. Ellers får du ta og like videoen med en hashtag tommel opp. Ikke glem å abonnere hvis du ikke har gjort det, fordi da kan du bli en del av linselusene. Så får dere fortsatt ha en riktig fin søndag, så snakkes vi. Ha det bra.